Ja, da har vi fått besøk av Jonas Einarsson, konstituert direktør i Oslo Cancer Cluster, som driver med utvikling av kreftmedisiner, helt fra forskning og frem til pasient, ikke sant? Ja. Du, aller først må jeg bare spørre deg, nå er det mange medisiner det snakker om her. Dette var prostatakreftmedisin vi snakker om, som ikke kom igjennom. Og så har du også føflekkreft og andre medisiner, men felles for det er at de er veldig dyre. Hvorfor er det sånn? Felles fordi at dette er den nye generasjonen av kreftlegemidler. Før så utviklet vi for eksempel cellegift, som du brukte til alle som hadde brystkreft. Da virket det kanskje ikke til 100 pasienter, så virket det på 7-8. De andre fikk bivirkninger. Regnet du pris på hvor mye du brukte per pasient av de 100, så var det én pris. Nå bruker vi en mye mer målrettet behandling. Det er helt nye metoder. Det er mye mindre pasientgrupper, men de treffer veldig mye bedre. Det blir dyrere å utvikle, og de som utvikler medisinen har lagt inn kanskje helt opp til 1 milliard dollar for å utvikle dette over 5-10 år. Og da har det alltid vært slik at myndighetene har inngått nærmest en avtale med industrien om at de skal få lov til å selge medisinene og få igjen den investeringen for så å kunne utvikle nye kreftlegemidler. Du sier de treffer veldig mye bedre. Hva ligger nå i det? For det er jo rett inn i denne problematikken. Det ligger i å gi riktig medisin til riktig pasient. Vi går nå helt ned i genene, altså det er mutasjoner i kreftcellene som vi skyter på og treffer direkte. Og de har også bivirkninger, men de har mye mindre bivirkninger enn de hadde tidligere, og vi slipper å gi gal medisin til gal pasient og gi bivirkninger. Vi treffer bedre. Men det høres ut som du vet mye om dette. Altså, poenget er jo at norske styresmakter eller helsedirektoratet ikke vil godkjenne dette, for de vet for lite om bivirkninger og nytte i forhold til pris, sier de. Ja, og det er paradokset. Fordi dette er altså vært forsket frem i mange, mange år. Mange hundre, opp til tusen pasienter har prøvd denne medisinen. Man har registrert effekt, man har registrert bivirkninger. Vært igjennom en fantastisk stor og helt nødvendig sikkerhetsklarering gjennom legemiddelmyndigheter i Europa og i USA, som har sagt at dette er sikkert nok og effektivt nok til at pasientene bør få prøve det. Ja, og det har blitt prøvd ut, altså det brukes. Det brukes, og det paradokset er at denne føflekkreftmedisinen, som har vært tatt opp som eksempel her tidligere, den har jo norske pasienter fått i mange år, fordi vi har drevet utprøvende behandling også i Norge. Og da, men når man driver utprøvende behandling, altså kliniske studier, så er det selskapet selv som betaler for medisinen for å teste den ut. Og da har norske pasienter fått det, men den dagen de får markedsføringstillatelse, så sier myndigheten at nei, nå får dere det ikke lenger, for vi må vil vente og se om kost-nytte, som de bruker som uttrykk. Mens i andre land, Danmark, Tyskland, England, der har de egne finansieringsordninger som gjør at pasientene får bruke medisinen mens myndigheten evaluerer og etterprøver alle testene. Hvorfor er det sånn i Norge da? Det vet jeg ikke, og jeg synes det er et stort paradoks. Dette er de eneste medisinene vi diskuterer pris på. De eneste behandlingene vi diskuterer pris på. Er du utsatt for en bilulykke, så er det ikke sånn at man regner på hvor gammel du er, eller hvor mye det koster å fly deg med helikopter til Ullevål. Da får man livreddende behandling og medisin. Av en eller annen merkelig grunn, så har politikerne overlatt til helsebyråkratene å bestemme akkurat dette for kreftlegemidler. For dette er jo medisin som er godkjent av norske styresmakter. Statens legemiddelverk har godkjent disse medisinene til bruk hos pasientene. Men så stopper det i helsedirektoratet når det skal ut til folk. Da stopper det fordi at sykehusene må få beskjed av helsedirektoratet at de får lov til å bruke medisinene av økonomiske årsaker. Ja, for dette er litt spesielt, fordi at medisin går jo ofte på, ikke sant, du blå resept, og så får du tilbake penger, så er det myndighetene eller styresmaktene som betaler dette her. Men akkurat når det gjelder denne medisinen her, så er det sykehuset, stemmer ikke det? Da er det sykehusets egne avdelingsbudsjetter, og jeg hørte sist Kjell Magne Tveit fra Universitetssykehuset i Oslo i går, sier at han nå mangler mellom 40 og 80 millioner kroner i året på sine avdelingsbudsjetter for å dekke kostnadene ved de godkjente kreftlegemidlene, så det er en helt annen finansieringssystem. Så dette konkurrerer rett og slett med de andre budsjettpostene på sykehuset, rett og slett? Lønninger og direkte med lønningsbudsjettet. Et lite paradoks i dette er at vi har nå flere og flere medisiner som virker både mot det vi kaller autoimmunsykdommer, leddgikt for eksempel, og kreft.
Hvis du en patient og har leddgikt og trenger den medisin som heter Mabtera, så kan legen din skrive den på blå resept. Du får behandlingen, alt i orden. Mm. Hvis du har kreft og trenger den samme medisinen, så må han gå og se på avdelingsbudsjettet om han har råd til å gi den medisinen. Hvorfor er det sånn da? Altså, du er kanskje ikke rett til å svare på det, men hvorfor er det sånn at sykehuset skal finansiere dette selv? Jeg vet ikke hvorfor man har valgt å gjøre det på denne måten, og lage altså en klasseindeling i forhold til hvilken type sykdom man har. Men det er tydelig at man har laget som et sånt eksempel for å vise at man skal holde strupetak på denne forferdelige industrien som skal ha så mye penger for medisinen sine, og bruker av alle ting kreftlegemidler som eksempel på det. Okay. Hva tenker du, jeg vet du har på en måte en litt alternativ måte å tenke finansiering på dette. Hva tenker du rundt det? Ja, altså jeg har ikke funnet opp kruttet her på noen som helst måte. Helsedirektoratet gjorde en utredning i 2007 som konkluderte med det samme som jeg foreslår nå. Den har ligget i skuffen et eller annet sted i departementet siden det. Det er rett og slett å bruke samme ordning man gjør i flere andre land, Tyskland, England, Danmark. Man oppretter et fond, og det fondet er statlige penger, og de skal brukes opp. Det fondet gir kreftlegen anledning til å rekvirere og bruke denne medisinen på kreftpasientene, mens helsekratet bestemmer seg for om hvordan de skal finansiere det. Så ikke det blir et lag på 1 til 2 år, slik det er i dag. Greit. Tror du det blir noe av det? Jeg håper det, og vi kommer ikke til å gi oss, for dette er for kreftpasientenes skyld. Dette er ikke et sånt rop fra industrien, men på den andre side, hvis myndighetene signaliserer at de ikke er villige til å betale for medisinen, hvem vil da investere disse 100 millioner av dollar for å utvikle nye kreftmedisiner? Vi får det i hvert fall ikke til Norge. Enn så lenge så må pasientene reise til utlandet og betale selv. Disse to medisiner som jeg har gitt eksempel på her hos dere, de kan man reise til Danmark og betale forskjellig. Ok, vi får se hva som skjer. Tusen takk skal du ha, Jonas Einarsson i Oslo Cancer Cluster for at du kom. Takk skal du ha. Det blir produsert for mye svinekjøtt i Norge i år. Nortura rekner med at hele 3600 tonn kjøtt havner på dumpingsal i utlandet. Vi spiser for lite av dette dyret. I hvert fall i forhold til hvor mye som produseres. For her begynner fryselagerne å bli fulle.